Hallo, alle sammen. Dette er Weedy Boys. Med Skarvin. Ok, en grunn til at det ikke har blitt noe på noen dager nå, er fordi vi... Ok, for det første så var vi ute, og så... I nøytdagen. Ja, det var en kjempedag. Og så var vi ute med venner og sånn, og så... Og så det ble litt mye som skjedde i løpet av resten av dagen, mot hjemme og kvelden, og da mistet vi. Egentlig mye energi og ja, orka rett og slett ikke mye. Da tenkte vi det blir to videoer. Ja, så etter vi er ferdig med den her, så kommer vi til å filme en til. Ok, så skal vi komme over med Skarvin. Når vi avslutter, så avslutter vi inn i dette rommet her. Med de pilefellegreiene. Ja, når jeg dro den spåken så kom det piler og dødelige piler til. Ok, så det du skal gjøre i det rommet her er vel å finne ut en kode som du slår inn her. Du finner koden i der oppe. Det er slange. Og så da, du må bare se til den som ligger der, så finner du vel ut. Og så den til sist er den delfinen der. Det var en val. Valer, delfin, ting. Jeg har ikke peiling på det. Men for å være sikker, så hopper jeg inn om jeg drar det igjen. Ok, det... Ok, jeg klarte det. Så... jeg tenkte meg om så var det tekket. Jeg følte det ble litt lite med hver søndag. Det tar ikke lang tid. Shhh, jeg glemte å slutte med drøttene her. Unge monster. Drepte av mamma. Lær meg å lese, det står enter på dem allerede. Det har jo kommet en tid. Jo, da var det sånn tekket. Jo, jeg føler kanskje at vi bør laste opp tekket tre ganger i uka, eller kanskje. Noe sånn. Ja, det spørs på... Mr. Mega, det. Ja. Fordi... Det er Mega. Volkenord, tydeligvis. Han bytta bruker igjen. Ja, han er nødt til å skifte navn igjen. Eller fikse ja. Beskrivelsen. Jeg har ikke gjort den da. Ja. Men det spørs jo på han, om han har tid og sånn. Jo, for det er han som har oss forsøker og sånn. Jeg hører en fyr. Oi, her kommer den for bange svære bryten. Quicksaving for noobs. For noobs? Det er noobs som ikke quicksaver, ok? Ok da, jeg visste om det en gang. For å si det sånn. Til og med in the little wood og Toby. Toby Games. Ja, han gjør det. Han gjør Toby-tonen. Åh, oh, shit. Jeg har livet også. Poisons... Sånn er det at du har levelet på greiene med å gjøre stjernebildene og flere. Nei, jeg kan sjekke, ja. Jeg husker... Det er egentlig bra at jeg visste om det er quicksaving og alt det der. For det er helt enkelt når jeg kjøpte spillet. Ja. Så satte jeg meg ned og begynte å lese på alle kontrollene. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move? You have to cut me down first. Okay. There's no sound out. It's coming loose. I can feel it. Yeah, it's a little bit of calm. I'm going to stick up. See you so good today. Er det viktig? Det jeg skal ta det, det er litt annet. Nei.
Jeg liker meg ikke her, altså. Skal du rushe gjennom, eller skal du drepe løka på oss? Jeg kan prøve å drepe først, og så rushe hvis jeg ikke klarer det. De drittene her skremmer livet av meg. Pass opp for døra. Hva du gjør? Og den følgegreia. Ja, det er det. De her skremmer livet av meg. Sjokk, sjokk! Hvis du skjøtter inn, så skjøtter den drittene. For det er jo... Level up. Vi trenger mer liv. Ok, nå skal vi snakke dødbar. Hva er det egentlig? Det er ikke peilig. Jeg har lyst til å ha... hva heter det nå? Er det riktig? Archery. Nå gikk jeg forbi. Sjef da. Gikk den der og ut. Visste det da. Så drar jeg der. Dette her er lett, altså. Jeg vet ikke helt hva du gjør, men... Jeg tror jeg har sånn challenge og takk i den. Takk og paus. Pau. Så. Nå. 21. Det er samme som den du bruker nå. Nei, det er pluss 1. Pluss 1, ja. Stå nede over dine livet. I siden av livet. Så jeg skifter våpen. Veldig sakte eller fort, eller? Så fort jeg klarer å gjøre det. Unngå den pressure-platen, ellers kan jeg ta ikke. Det der var super close. Close? Close. Close. Er det han? Skjøp dette. Han står så livet på en måte. Like a boss, bitch. Like a boss. Like a boss. Nå er vi på 8 minutter, da. Faktisk så tror jeg det er litt over 8 minutter. Jeg vil vente å starte klart på starten. Jeg spurte til meg om du var klar. Ja, men så tenkte jeg ikke over klokken. Det var sikkert bare sånn... Det var så kjønner jeg det rett med. Bare si fra på 13, altså. Det var for forrige plot, da. Så mye kortere enn den pleier å være. Ja, men det er 10 minutter. Jeg var livredd for at den ble delt på. Oi, to hits. Kjæringer er lett å bli. To hits. Altså, så... Den ble... Hva? Minus 11. Ja, men jeg måtte gå på det våpenet jeg bruker. Men da kom en person og sendte brev til oss, og så... Jeg ble veldig skuffet. Men jeg så at den bare var det 10 sekunder. Jeg har private message. Hvor er den stangen? Jeg ser ikke vits med det, men du har allerede kommet forbi. Jeg vil snart tilbake til senere. Fikser det. Tror jeg er med da. Skulle bli en på hver. Ok, fra nå kan jeg begynne på. Fra nå har jeg tatt den stamina-retningen. Så tar jeg det og begynner fra den. Nå er vi på nær health og sånne symboler. Jeg vil bare ta med smitt, heavy armor, block. Jeg tror du vil ta block. Two hand. Jeg kommer til å bruke two hand nå. Ikke sant? Ja, takk. Og archery. Nice.
Jeg tror jeg egentlig gjør alle de fem ferdig før hun går over til neste stjerne ting. Cirka 10 minutter. Ja. Og si for 13 så er det svarlig da. Åh, for han der er ikke kommet. Det tar på attack. Du har ett slag. Du har 23. Jeg kan prøve å droppe de våpenene rett nå. Droppe jeg husker. Det er mye ting du burde droppe. Jeg har mye vekta min på meg. 208 og 300. Jeg har klart det. Jeg klarer deg litt til det. Shit. Bye, catch! Madaffusur. Jo, vent. Jeg vil få opp informere noe som ser på neste kanal. Kjærlighet er en som hun har fått med det. Super Play Zone eller noe sånt. Jeg gjør det. Og jeg vil bare fortelle deg i hvert fall. Hunger Games episode 2 vil leste opp så snart vi får sjansen til å prøve å komme oss på map 2. Og siden det er sommer, så nyter vi dagen og sånt, ikke sant? Ja. Det blir mer når det er skole, for det er ikke noe veldig mye som skjer. Ja, når det blir skole, så må vi... Forresten skal vi informere om at vi skal dra bort til Tyrkia en uke. Jeg vet ikke når, men... Ja. Så, det blir en uke uten oss. Dessverre for de som liker oss veldig godt. Ellers er det ingen som holder på å savne så veldig mye, vel? Nei. Det er en uke etter skolen har startet, altså. Ja, for oss. Det er forskjellig, tror jeg. Men det er en søndag som kommer etter vi kommer hjemme, som er i kirka. Ja, ja, men du tenker fortelle alt om privatlivet, ikke? Jo. Har jeg sånn, ja? Ja, det har jeg. Har jeg på? Sikkert ikke. Det er ikke noen som vil høre på at vi har tenkt. Nå tror vi må kjerke brønn og konfirmasjonsinntrykk. Ja, sannelig. Mot i hånda. Snart 13. Jeg vet ikke hva som skjer bortover her, men... Nå kviksa det for det. Nå kiste. Jeg får åtte den her... Jeg tror jeg får den her, så kommer jeg til å få den igjen. Ja. Ok, ja, og det er det. Nei, sånn. Ja, så tror jeg du møter en sånn jævla stygge og kjærlighet. Ja, men jeg tror jeg tenker at vi går ned der neste episode. Som vi kommer til å filme rett etter dette her, så... Det blir ikke mye venting hvis... Hvis man... Nei, man venter en dag før jeg kan se hva som skjer. Fordi jeg elsker å se på det fordi jeg drar av sånn, liksom. Ja, sånn er det. Ja. Nå ser vi dere. Om litt. Ja. Vi kommer til å laste den opp sånn. Det er kanskje en time etterpå eller noe sånt. Kanskje, jeg vet ikke helt da. Ja. Nå ser vi dere snart. Bye!